I 2004 så leste jeg boken Jan Baalsrud og de som reddet ham, og kjente at denne historien tåler en ny filmatisering. Så ble Harald og Espen sendt opp til Nord-Norge for å gjøre så mange intervju som mulig med de som fortsatt levde og hadde hatt nærkontakt med Jan. Jeg tror han kom tilbake med en mye dypere forståelse av historien og hvor vanskelig det var. No matter where we are in the scene, they have to have their little bits, right? And always stay in character. Og vi har hatt mange år å jobbe med manus. Harald var blitt gammel og moden nok til å gjøre Den tolvte mann.